Stefan er først. Vær så god. Nå kom hit da. Litt tempo. Stefano. Dommer. Ikke bra det lange jeg har gjort etter 20 ganger før. Nikolai Krohn de Lange som er god på kvelden. Oi. Det var Trond. Hvem? Trond. Trond. Ingen? Nei, ja. Okay. Kan vi ikke redigere videoen, da? Alle flippene.